Jeg skal prøve å gi litt forklaring og oppklaring omkring begrepet matintoleranse. Matintoleranse, det er noe som ligger mitt hjerte veldig nært. Fordi jeg selv har fått fantastisk helsegevinst av å få identifisert matintoleransene mine. Og har sett flere hundre kunder over mange år få en mye, mye, mye bedre helse. Så hva er egentlig matintoleranse? Matintoleranse er jo ikke det samme som å ha allergi for maten. Det er en helt annen immunreaksjon. Og matintoleranse er ikke det samme. Hvis du har matintoleranse for eksempel hvetemel, så har du ikke samme immunreaksjon som en person med cøliaki. Det er noe helt annet. Så her er det veldig mye forvirring. Og når du går til legen da, og tester om du har allergi eller cøliaki eller laktoseintoleranse for eksempel, så kan du få vite at nei, du er ok, du har ingen av disse tingene. Og det er helt riktig. Men du kan likevel ha en matintoleranse for tingene. Så hva er egentlig en matintoleranse? Det er egentlig så enkelt og uskyldig som at du har en nedsatt evne til å fordøye enkelte proteiner av det du spiser. Dette høres jo helt uskyldig ut. Og det kan det være også, fordi det er ganske mengdeavhengig. Så hvis du for eksempel ikke har en god nok tarmflora til å produsere de enzymene som skal til for å spalte for eksempel melkeproteiner eller en annen matvare, så vil de ufordøyde proteinene kunne virke de vil kunne ha en slags karakter av forgiftning over tid hvis du spiser store mengder av dem. Så derfor får du ikke nødvendigvis en umiddelbar reaksjon når du spiser noe du har matintoleranse for. Det kan gå kjempefint en dag, men hvis du har spist veldig mye av det flere dager på rad, så kan du plutselig for eksempel få migrene, eller bli stiv i nakken, eller få oppblåst mage, eller et annet problem, utslett. Hormonbalansen kan bli påvirket, psyken kan bli påvirket, søvnen kan bli påvirket, og du forstår ikke hva som foregår, fordi du har ikke fått en umiddelbar reaksjon mens du spiste maten. Proteinene som ikke har blitt spaltet, kan også irritere slimhinnene, sånn at du opptar dårligere næring fra de andre gode, sunne matvarene du har spist. Og det kan irritere, som kan gjøre at du for eksempel har ofte løs mage, eller hard mage, eller oppblåst mage. Det kan også være dager du tåler det, fordi du er uthvilt og du har en større enzymkapasitet. Og det kan være dager du tåler nesten ingenting, fordi du er sliten og du reagerer veldig fort på de ufordøyde proteinene som har klart å komme over i blodet, spesielt hvis de gjør det. Da kalles det lekk tarm, og det vil si at de ufordøyde proteinene, de er ikke bare i tarmen, men de har klart å sive over gjennom slimhinnene, over i blodet når kroppen har prøvd å ta opp næring, og da kan de irritere en hvilken som helst kroppsdel og organ på sikt. De kan få vondt i hodet og være trøtt og slapp i det hele tatt. Føler det helt annerledes enn hvis du ikke hadde spist maten. Så det er veldig nyttig å få identifisert, fordi hvis du vet at du ikke fordøyer maten særlig godt, så er det heller ikke en spesiell helsegevinst og næringsverdi å spise den maten. Og da mister den ofte litt interessen for å spise store mengder av det likevel. Spesielt hvis den vet at den kan bli kvitt noen av de plagene den har. Så det er absolutt en veldig nyttig test å ha hvis du går rundt og har diffuse helseproblemer, du har vært hos legen, det skal du alltid gjøre først. Gå til legen og sjekke om ikke det er noe alvorlig. Hvis de ikke finner noe, nei vel, det er kanskje en forklaring på hvorfor du har det sånn du har det. Og da kan en matintoleransetest være med på å forklare noen av symptomene.